Du ledet jo allerede fra Skramsåsetra og Variteten. Når har du visst at du virkelig skulle vinne hele Birken? Nei, det visste jeg egentlig ikke allerede. Vi har helt mulig å si det kunne bli... Nei, det kunne gå... Jeg vet ikke, jeg prøvde bare å gå alene, det var min sjanse I dag, så... Jeg hørte når jeg kom ned her, spikeren ropte, da følte jeg var nært, men jeg visste jo at det var ikke slampeaktig beste, det var... Det tok ikke, ja. Hva var taktikken din da? Nei, det var egentlig bare det, jeg måtte ha et godt forsprang før jeg kom ned her, da, for jeg har ikke en ubesjans. Jeg... To år siden jeg satt på en treningssykkel sist og fikk sykkelen går, så det var... Ja, det ikke så mye mer å si om det. Jeg måtte bare bruke kjørestyrken min på toppen av fjellet, det var... Jeg gikk jo alene da, så det ble en lang dag I front, men det var alt eller ingenting, så det var bare å gi gass. Ble det noe påvirket av regnet da? Regnet? Ja. Nei, det var varmt og fint, det var mye... Jeg så lite, jeg hadde dårlig sikt, men utover det så gikk det bra. Hvordan skulle du feire førsteplassen din da? Nei, det ble vel en liten middag og litt... Litt godt I glasset, men utenfor det, så jeg tror det blir stille og rolig. Okay. Takk.